Så neste deloppgave. En pakke inneholder 6 grillpølser. Hva er sannsynligheten for at gjennomsnittlig fettinnhold i de 6 pølsene er mer enn 23%? Så er vi ute etter sannsynligheten for at gjennomsnittet for den stokastiske variabelen blir større enn 23. Og da snakker vi om et utvalg på 6 pølser. Og her skal vi bruke noe som kalles sentralgrenseteoremet, eller sentralgrensesetninga. Så hvis vi skriver opp sannsynligheten, ikke sannsynligheten, sorry, gjennomsnittet, det blir jo da alle de observasjonene, altså Y1 pluss Y2, summert sammen, hele veien opp til Y6. Og så deler vi på antallet observasjoner, som er 6. Sentralgrenseteoremet sier at da kan vi tilnærme den her til normalfordelinga. Så da bruker vi my og sigma i andre over n. Og vanligvis for normalfordelinga så er det jo snakk om my og sigma i andre. I dette tilfellet her så får vi da n av my, som fremdeles er 20. Og så får vi sigma i andre. Sigma er 5, så sigma i andre blir da 25. Og så deler vi det på liten n, som er antall observasjoner i utvalget, som er 6. Så når vi nå snakker om sigma i andre, så er det da snakk om 25 seksdeler. Så hvis vi da snakker om sigma, så er det da 25 seksdeler, eller rota av 25 seksdeler, det er snakk om. Så tilbake til sannsynligheten vi prøver å finne. Dette kan jo igjen skrives som 1 minus sannsynligheten for at det omvendte skjer. Sannsynligheten for at gjennomsnittet blir mindre enn eller lik 23%. Og det her er jo da definisjonen av funksjonen for sannsynlighetstettheten. Så vi får 1 minus store f av 23. Og herfra kan vi gjøre den g-substitusjonen som vi gjorde i forrige video. At vi bruker 1 minus g av, og da får vi, den substitusjonen går jo som følger, det er da f av x er lik g av x minus my delt på sigma. Så vi gjør det nå også. X i dette tilfellet her er jo 23. Så får vi 23, og så får vi minus my, som er forventninga. Den er 20. Og så får vi sigma, og da er det snakk om rota av 25 seksdeler. Rota av 25 seksdeler. Så kalkulatoren min forteller meg at vi får da 1 minus g av, og alt det tullet inni her, det ble sånn cirka lik 1,4697. Det blir kanskje litt for mange desimaler. Vi kan forkorte det til 1,47 i stedet. 1,47. Og så kan vi bla opp i den tabellen som man får utdelt ved eksamen. Og det var da g av 1,47. Da har vi 1,4 her. Og så må vi finne 7 oppi her. Så da er det snakk om den her, 0,9292. Så hvis vi går tilbake da, så får vi 1 minus 0,9292, som da er lik 0,0708. Så siden det er snakk om en sannsynlighet, så kan det også være greit å skrive det på prosentform. Det er da 7,08%. Og det er da sannsynligheten for at gjennomsnittlig fettinnhold i de 6 grillpølsene er mer enn 23%. Og det er jo kanskje greit at det er en så lav prosent, fordi den forventningsverdien er jo faktisk 20. Så det vil jo være dumt hvis sannsynligheten er veldig høy for at den blir såpass mye mer enn det. Og så kommer den siste lille greia her. Lag skisse av sannsynlighetstettheten til gjennomsnittet, der den sannsynligheten er tegnet inn som et areal. Tegn også inn i samme figur sannsynligheten for fettinnholdet i ei pølse med tilsvarende sannsynlighet fra A. Og i A så var det jo egentlig to sannsynligheter vi drev og jobbet med. Så jeg har tatt meg friheten av å tegne den her på forhånd. Håper du tilgir det. Så jeg fikk noe sånn som det her, hvis jeg har tolket oppgaven riktig. Så det vi har snakket om da, det er jo at her har vi forventningsverdien, og sannsynlighetstettheten for normalfordelinga er jo da en kurve som går som i bjelle,
over forventningsverdien. Så vi har 17 på venstre side og 23 på høyre side. Og sannsynligheten for at den da blir større enn 23, det blir da det arealet som er under den grafen her. Så her kan vi si sannsynligheten for at snittet blir større enn 23. Det er da det arealet her. Og det vi snakket om i oppgave A, det var jo da sannsynligheten for at en pølse inneholder mer enn 23% fett. Det ville vært en litt annen funksjon, fordi det vi snakket om her da, det var jo at my var lik 20, og sigma var lik 5. Men her hadde vi jo en annen sigma-verdi, som var lik rota av 25 seksdeler, som er sånn cirka lik 4-ish, 4,2 sånn cirka. Så det ville ha vært en veldig lignende graf, men med en litt annen høyde, og som ville ha vært litt mer avstumpet. Så det ville ha vært det samme arealet, bare på den grafen i stedet. Det ville ha vært veldig rotet å tegne det her nå, men du kan jo visualisere det. Og så det siste, det var sannsynligheten for at fettinnholdet ligger mellom 17 og 23%. Det ville jo da bare vært det arealet mellom 17 og 23 på den grafen her. Normalt sett så ville vi jo funnet grafen, eller sorry, arealet under grafen ved å integrere over funksjonen fra 17 til 23. Det ville jo da vært det arealet her, men den fordelingsfunksjonen for normalfordelingen, sorry, sannsynlighetstetthetsfunksjonen, det er en funksjon som ikke lar seg integrere analytisk, så det eneste vi kan gjøre da er jo å bruke numeriske metoder, som for eksempel Simpsons trapesmetoden, og så videre. Jeg tror jeg har nevnt det her før. Så, da er det jo egentlig greit at vi har sånne tabeller som det her, som allerede har løst en del av det for oss. Så med det, så var din oppgaven her ferdig. Håper det har vært lærerikt. Så snakkes vi i neste video.